akkurat ferdig på jobb nesten, eller jeg har tatt T-banen da. Så jeg har kjøpt meg mat på bunnpris. Yes. Så jeg skal lage litt middag, redigere litt. Og så kommer faktisk stefaren til Camilla og mora hennes innom en tur. Så det blir veldig koselig å se dem. Men nå må jeg ha meg noe mat, nå dør jeg snart. Eller slår til. Jeg skal ha laks. Men det som er så dritt med denne laksen her, er at jeg skulle ha fryst ned en halv, for det er to laksefiléer oppi her. Men når Ingen var her, altså fostermoren min, når hun var her, når vi kjøpte det her, så sa hun sånn, men herregud, du spiser da vel, det her, det holder vel til en porsjon det? Og jeg bare, jeg klarte det. Jeg spiser jo så vidt en fiskefilé, liksom. Så det suger jo skikkelig dritt da, for å si det sånn. Men ja, så den får egentlig bare ligge her for å fylle kjelen her med vann eller noe, så skal jeg legge den oppi her. Mesterkokk. Hei, dere. For dem av dere som følger Lucky Doris fra Sverige, så har hun også hatt vloggmåned nå i oktober. Og hun skal slutte med vloggmåneden sin nå. Og det føles bare så digg å høre at, ikke at hun skal slutte på grunn av det og det og det, men altså det er så digg å høre at det jeg har tenkt da, de siste to ukene, det er ikke bare jeg som har tenkt det, at det er faen ikke sunt å dokumentere livet sitt på film i 30 dager. Det å føle at man liksom er nødt til å på en måte dra opp kamera hver gang det skjer. Se livet sitt gjennom et kamera. Hvis dere forstår litt hva jeg mener. Og jeg bare, jeg skal ikke slutte med vloggmåneden, men jeg kjenner at jeg angrer på at jeg startet den. Jeg angrer litt på at jeg startet vloggmåneden. Fordi at det har vært så mye større press enn hva jeg trodde det kom til å bli. Men jeg er faktisk veldig stolt av meg selv, for at jeg, som jeg sa i vloggen fra i går, at jeg har faen meg filmet 27 dager av mitt liv. Hver eneste dag har jeg filmet livet mitt. Uansett om videoene har vært dritt eller ikke, så har jeg filmet hver eneste dag. Og det er liksom, jeg føler ikke jeg har gått av det. Fordi at, jeg vet ikke om dere husker når jeg liksom sa til dere at jeg ikke tørte å ha vloggmåneder. Fordi at jeg ville ikke ha masse hull. Fordi at jeg var mye deppa og sånn. Og jeg har ikke vært deppa. Altså, jeg er jo så å si aldri deppa lenger. Takk Gud for det. Og samtidig så lever jeg et veldig merkelig liv da. Jeg sover ekstremt mye, jeg slapper av ekstremt mye, jeg hører bare på musikk, jeg ser bare på film, jeg gjør ingenting. Og ikke nok med at det bare er slitsomt å dra opp et kamera da, men det er også slitsomt å måtte redigere og se hvor jævla shit i video man faktisk skal legge ut. Og få cash for, man får penger for en skikkelig drittjobb, sånn som Tina har lært meg. Jeg har jo alltid hørt det ordtrykket her, men jeg har aldri forstått det. Kvalitet før kvantitet, som vil si at det er bedre å publisere færre videoer, men av ordentlig bra kvalitet, enn å publisere masse i skittig kvalitet. Og subscriber-raten min har gått oppover. Hva jeg tjener i måneden har gått oppover. Visningen mine har gått oppover. Men jeg fortjener det ikke, fordi at jeg gjør ikke en bra nok jobb. Og jeg vet at dere sier, ja, men vi elsker videoen din uansett hva du gjør, uansett om du bare sitter og prater. Og jeg setter veldig stor pris på at dere gjør det, at dere sier at dere gjør det. Men når du selv føler du ikke
presterer så godt som du kan. Fordi jeg vet jeg kan lage jævlig bra videoer. Dere så jeg startet, jeg hadde klokkeslett, jeg hadde bra start, jeg hadde bra musikk. Jeg lagde swish-lyder hver gang jeg bytta til et nytt klipp. For å få litt mer feeling i vloggen. Men ser dere hvor slapp jeg har blitt? Det var så vidt i går jeg orket å bare ta opp kamera for å si godnatt og filme en dagens spørsmål. Og på de dagene jeg faktisk glemmer å stille, nei, å ta opp dagens spørsmål, så ble jeg sånn, herregud, du glemte dagens spørsmål. Det er det som blir lagt merke til. Og da blir jeg litt sånn, er det i det hele tatt verdt det å lage og stresse med redigering og vlogger hver eneste dag, når man får tilbakemeldinger som det der, liksom. Da blir jeg litt sånn irritating. Men jeg skal ikke slutte med vloggmåneden, for jeg skal gjennomføre det. Jeg vil bare vite innerst i meg selv at jeg har gjort det. Fordi det handler ikke bare om at jeg ville ha sluttet fordi at det bare var sitt videos jeg kom med. Videos? Wow, nå har jeg sett for mye på svensking. Svensking! Svensker! Herregud, nå er jeg sliten. Men det handler også om at når jeg har satt meg et mål, så skal jeg holde det. Fordi jeg er veldig, og har alltid vært veldig dårlig på å fullføre målene mine. Så jeg skal filme ferdig. Ikke være redd for det, liksom. For det med dere som liker bloggene mine, men jeg føler det ikke bra med meg selv å måtte dra opp kamera hele tiden. Og i hvert fall ikke når jeg er så opp og ned i humøret som det er. Så når jeg kom hjem i dag og skulle til å filme at jeg skulle lage middag, så tenkte jeg, herregud, det her blir akkurat som vloggen i går. Jeg kom hjem fra jobb, filmet litt, plutselig var jeg borte en stund, spiste, og så sa jeg natta. Og det er akkurat det som kommer til å skje i dag også. Skjønner dere litt hva jeg mener? Ei, hun Lovisa, hun fikk meg til å tenke, ass. Ja, nå har jeg boblet mye. Middagen var i hvert fall dritgod. Jeg pleier alltid å brenne fisken, for jeg har alltid for høy varme på, men nå var jeg veldig flink. Brukte god tid, selv om jeg var ihjelsulten. Jeg spiste halve porsjonen. Halve porsjonen! Skjønner jeg lager alltid alt for mye mat. Og jeg spiser til jeg blir sprengt, men allikevel så går jeg bare ned i vekt. Jeg skjønner ingenting. Men nå skal jeg i hvert fall sove et par timer. Men jeg skal bare fortelle en liten gøy ting først. Fordi nå kan jeg endelig si det. Fordi at nå kommer den vloggen her opp på, og det er i dag eller onsdag, lørdag. Og da har allerede Camilla kommet hjem. For hun kommer på fredag. Altså i går for dere. Og jeg skal si til Camilla nå snart at beklager, jeg skal jobbe på fredag, så jeg kan ikke møte deg på flyplassen. Men jeg gleder meg til du kommer hjem da. Og jeg skal ikke jobbe på fredag. Så jeg skal komme på flyplassen, så skal jeg overraske henne. Å Gud, jeg får tårer i øynene bare jeg snakker om det. Det er så rart, liksom. Jeg hadde knyttet meg så fort til et menneske før, nesten. Jeg gleder meg så mye til hun kommer hjem. Det er ikke det samme her uten Camilla. Men som dere har skjønt da, så har jeg klikket jævlig godt med Camilla, og vi er som to dråper vann, liksom. Bare at hun er mørk, og jeg er lys. Så er vi exact the same person, så å si. Så jeg klikket veldig godt med henne. Så jeg føler på en måte en liten del av meg borte da. Nå ble det deep moment her. Herregud. Nei, men nå skal jeg faktisk sove litt. En time eller to. Jeg skal se på Camilla live i morgen. I finalen. Jeg lurer på hvilken plass hun kommer på. Jeg er så jævlig nysgjerrig. Oi. Jeg kommer selvfølgelig til å snakke om det her før den vloggen her kommer ut. På andre sosiale medier da. Jeg bare følte for å sitte og snakke. Jeg har ikke gjort det på lenge. Jeg må sove en time. To, kanskje. Så ses vi